Hjertelig velkommen til UiOs programserie Universitetsplassen Live og episode nummer 9 av denne podcasten hvor det akademia og forskeren som setter dagsorden for samfunnsdebatten. Tema for denne sendingen livsvitenskap, mer bestemt livsvitenskap i pandemiens tid. Altså et veldig aktuelt tema som totalt preger verden i disse dager. Altså pandemien. Og kanskje vi i løpet av denne sendingen kan også gjøre livsvitenskap til et spennende tema. Vi har med oss 3 skarpskodde deltagere. Det Bjørn Gullvåg. Tusen takk, Markus. Helsedirektør. Vi har med Gunnveig Grødland, forsker ved UiO. Hyggelig å være. Og Per Morten Sandseth, som professor i medisin og viserektor for forskning og innovasjon. Takk for det. Velkommen til dere 3. Mitt navn Markus Moe. Jeg redaktør for avisen Dagens Medisin og skal ta dere gjennom denne samtalen om livsvitenskap. Livsvitenskap UiOs største satsning noensinne. Et nytt bygg under oppføring i Gaustabøkdalen, og når det står ferdig i 2024, vil det være Norges største og mest teknisk avanserte universitetsbygg. Det skal romme laboratorier, undervisnings- og lesesaler, og legge til rette for forskning og undervisning i ikke mindre enn verdensklasse. Her skal man jobbe på tvers av fag, og det skal legges opp til samarbeid med aktører utenfor selve universitetet. Så Per Morten Sandseth, vi får begynne med deg som holder i livsvitenskapsprosjektet fra universitetets side. Hva egentlig livsvitenskap? Livsvitenskap det egentlig et samlebegrep for studier og forskning på alle levende organismer. Det dreier seg om, det jo egentlig å forstå hva liv dreier seg om, hvordan liv oppstår, og hvordan aldringsprosessene foregår. Så rent konkret så studerer vi jo i livsvitenskap oppbygging, struktur og funksjon av alle levende organismer. Og vi kan vel si at metodologisk så har det vært store gjennombrudd de siste 10 årene, slik at vi i dag kan studere levende organismer på enkeltcellenivå og på molekylært nivå. For eksempel så ble jo det humane arveanlegget, det ble kartlagt tilbake i 2003, og det pågår nå et svært prosjekt, The Earth Biogenome Project, hvor man egentlig vil kartlegge arveanleggene til alle levende organismer. Når vi har dette som grunnlag, så gir det helt unike muligheter til å forstå hvorfor sykdom oppstår, og hvordan vi eventuelt kan helbrede det, men også adressere store miljøspørsmål, hvordan vi matforsyning og så videre, en rekke ting. Så mye av forskningen i dag går jo egentlig ut på å finne hvordan disse datamengdene som ligger kodet inn i dette arvestoffet, hvordan det egentlig fungerer, for vi har kolossale datamengder og informasjon, men vi vet egentlig ikke hvordan det fungerer. Så det jobbes da iherdig med å finne ut mer om dette, og ikke minst så det hvordan småfeil eller større feil kan føre til sykdom, og hvordan vi eventuelt kan forebygge det og reparere det. Så derfor jo da livsvitenskap jo veldig relevant for det vi ser om dagen, altså den pågående covid-19-pandemien, der vi prøver å finne ut mer om hvordan viruset smitter, og hvorfor noen får alvorlig sykdom og andre ikke, og hvordan vi eventuelt kan identifisere disse for å beskytte dem, og hvordan vi kan eventuelt utvikle forebyggende behandling, les vaksine, men også andre tiltak, og hvordan vi eventuelt kan behandle de som blitt syke. Så dette skal vi snakke mer om. Det jo ikke alltid at man som ansatt på universitetet eller som helsedirektør har medienes oppmerksomhet, i hvert fall ikke hele tiden, men det har du jo nesten nå, begge to. La oss begynne med deg, Gunnveig. Du jobber jo med immunologi og hvordan vi skal finne frem til en vaksine, og disse tingene som vi snakker om hele tiden under pandemien nå. Men fortell litt først om hvordan arbeider du i din hverdag, og hvordan det relevant i forhold til livsvitenskap? Det jeg jobber med og har jobbet med lenge jo å prøve å utvikle vaksiner som kan ta oss og bremse eller forhindre en pandemi. Og det jo det vi akkurat oppe i nå. Og så, en av de tingene jeg tenker viktig med
livsvitenskapen, at ikke bare det mitt fagfelt immunologi som viktig der, men det også disse større problemstillingene. De trenger flere tverrfaglige prosjekter, sånn at det gir en mulighet til å identifisere problemstillinger på et litt mer overordnet nivå, sånn at vi kan trekke inn relevante folk for å løse det. Gullvåg, du jobber jo også innen dette feltet, og har jo en lang bakgrunn og karriere som forsker selv også. Livsvitenskapen og det nye livsvitenskapsbygget som kommer på plass på Universitetet i Oslo. Hvis vi hadde hatt det på plass i dag, la oss spole noen år frem i tid, hva kunne livsvitenskapsbygget og arbeidet på et sånt senter ha bidratt til i forhold til pandemien? Jeg har veldig sans for denne tenkningen, altså det at vi må studere liv fra veldig mange vinkler, og naturligvis bruke den kompetansen som finnes blant kjemikere, fysikere, kvantefysikere, matematikere, ikke sant? Og kanskje også en del mer sånn samfunnsvitenskapelige fag som kan liksom gå tett inn på dette, ved siden av medisinske fag og sånn. Jeg tror for virkelig å forstå hva livet dreier seg om, og også hvilke mekanismer som styrer utviklingen av for eksempel nye virus, muligheten til å klare å håndtere dem på et tidlig tidspunkt og så videre, så trenger vi den type tilnærming. Så det hvis vi tenker å bygge opp et slags forsvar, globalt forsvar mot veldig vanskelige pandemier og sykdommer, så tror jeg at innretningen med livsvitenskap veldig riktig. For det jo sånn at tradisjonelt har jo medisinen, og dere jo alle medisinere, vært bygget opp på den måten at forskere kan stadig mer om kanskje stadig mindre eller stadig mer spesialiserte områder. Og det i hvert fall en iboende fare til silotenkning og ikke se det hele bildet. Ja, det helt opplagt. Og jeg har veldig sans altså for det å prøve å tegne det litt større bildet. Vi må i dybden, og vi må forstå liksom, det mest spesielle. Men vi må også forstå det som ligger i grenselandet mellom alle de spesielle punktene. Og jeg tror der det fremdeles ganske mange gråsoner, og som kanskje har nøkkelen til veldig mange av de vanskelige spørsmålene som vi holder på med i dag. Gunnveig, når skjønte du at vi sto i en pandemi, og at det du arbeider med vitenskapelig og forskningsmessig ble virkelig en verdens absolutt viktigste sak? Ja, det kom jo som en gradvis erkjenning, tenker jeg. Først så var det jo, ok, dette må man jo følge med på. Her det noe som i utgangspunktet var veldig interessant, synes jeg. Det var jo den første tanken. Og så tenker jeg egentlig rundt midten av februar, så begynte det å bli klart at ok, dette ikke bare interessant, dette kanskje også faktisk ganske problematisk. Og derfra tror jeg virkelig at det var, da begynte vi å skjønne alvoret. Men selve alvoret tror jeg faktisk ikke sank inn helt før i mars, helt ærlig. Det sånn at nå det et stort hull, må vi kunne si, ved Ring 3 mellom Ullevål og Gaustad. Der skal det bygges. Hva framdriftsplanen for selve livsvitenskapsbygget, Per Morten? Nei, altså, vi kan si at livsvitenskapsbygget jo noe vi har jobbet med på universitetet i 30 år. Men i statsbudsjettet for 2018 fikk vi startbevilgning. Og vi startet umiddelbart planlegging, og bygget skal være ferdig i 2024. Og nå det stort hull, som du sier, og ut på senhøsten så vil selve platen som bygger, det vil da bli fundamentert. Så da vil vi, neste år så vil vi se at bygget reiser seg opp. Det jo stor diskusjon om nye Oslo universitetssykehus og plassering av også sykehusbyggene. Men det en idé rundt hvordan universitetssykehuset og livsvitenskapsbygget skal samhandle. Det det. Det har jo ikke vært det opprinnelig, men vi ser jo at disse to byggeprosjektene har mye til felles. Og det klart at vi bygger et bygg nå som kommer til å koste over 8 milliarder kroner, inklusive brukerutstyr, og på andre siden av veien så skal det bygges et veldig stort bygg med et forskningsdel, og det skal bygges et laboratoriebygg.
Og det naturlig å se disse enhetene som et felles prosjekt. Og vi nærmer oss helt klart i den retningen at vi ser at vi kan ha komplementære funksjoner på de to stedene. Det bare 100 meter rett over veien. Men det er jo sånn at dyktige fagfolk og forskere, de vil vel ha et ønske om å finne sammen og jobbe sammen. Kan man ikke gjøre det uten et sånt stort bygg og en sånn kjempemilliardsatsing? Det vil det fortsatt være. Når det gjelder livsvitenskap i Oslo, så tror vi at bare ca. halvparten av universitetets aktiviteter knyttet til livsvitenskap vil være i selve bygget. Men bygget vil altså være nesten 70 000 kvadratmeter og vil ha veldig avansert infrastruktur som vi nå i ferd med å fylle bygget med. Og den infrastrukturen vil vi tilgjengeliggjøre for forskere på andre institusjoner i Oslo-området, selvsagt, men også nasjonalt. Og det vil bli mulighet også for næringsliv å kunne bruke denne infrastrukturen og kompetansen som vi vil ha i dette bygget. Så bygget vil på mange måter være en slags hub, et nav for å drive forskning som knyttet til livsvitenskap. Så vi ønsker at dette skal bli et sted der forskere møter, der ideer skapes, og der forskere får mulighet til å bruke det mest avanserte utstyret for rett og slett å få teste ut sine ideer. Ja, Gunveig, kan dette være relevant for din arbeidshverdag som forsker, eller ser du noen nye muligheter i dette? Ja, jeg gjør jo det faktisk. Og jeg tenker også det representerer en ganske ny trend. Fordi som forsker en av de tingene vi jo gjør mest av å prøve å publisere. Og publikasjonstidsskriftene er stort sett lagt opp til at du skal publisere relativt smalt innenfor ditt fagfelt. Det er ikke så mange steder hvor du virkelig kan publisere større tverrfaglige samarbeid. Sånn at jeg håper det at livsvitenskapsbygget nå bygges, vel nå ikke disse journalene norske stort sett uansett, men jeg ser også at internasjonalt så begynner man å skjønne dette, som også vil, håper jeg, medføre at det kommer enda flere insentiver for at vi kan jobbe sammen for å faktisk prøve å takle de litt større utfordringene, stille de litt større spørsmålene som ikke min lab har tilstrekkelig med utstyr til faktisk å løse, komme litt videre, tørre litt mer. Samarbeide tettere med både næringsliv og helsesektoren og andre faggrupper på universitetet. Så det er en stimulering, først og fremst tenker jeg, til noe som vi kunne ha gjort i dag, men som forhåpentligvis dette bygget vil gjøre enda enklere. Det er jo sånn at det er også en politisk marsjordre om å skape helse som næring, som det kalles. Det er en egen stortingsmelding om dette fra den sittende regjeringen. Men Norge er jo ikke alene om å ville lykkes på livsvitenskapsfeltet, Bjørn. Hva er det som kanskje vi kan ha som ikke andre har? Gi oss de gode nyhetene. Ja, altså heldigvis så vi ikke det eneste, ikke sant? Men på den annen side så har vi noen fortrinn i Norge, tror jeg. Og det er at vi er ikke veldig store, vi er ikke veldig små. Vi er sånn i midten, og det betyr at vi har rimelig robuste fagmiljø på mange områder. Kanskje ikke verdens fremste på alle områder, men noen ligger vi veldig godt an. Men nettopp det at vi er rimelig robuste på mange områder, men ikke så veldig store, det gir et fortrinn i det å få til samarbeid på tvers av fagområder. Vi ser det også i liksom min hverdag når vi møter kolleger fra Tyskland eller Frankrike. Det er mye vanskeligere for dem å få til samarbeid på tvers av ulike fagområder. Mens i Norge så er liksom dette intersektorielle samarbeidet ganske sånn veletablert og enkelt å få til. Fordi vi er litt oversiktlige. Vi har en rimelig kompetanse på en god del områder. Men altså ikke så gigantiske miljøer som er så spisse, som kan gjøre det vanskelig å se til siden. Så jeg tror det er en veldig god idé å satse på dette i Norge. Og så synes jeg det grepet med en veldig tydelig infrastruktur som en start er veldig viktig for å få det til. Men vi er kanskje gode til å samarbeide i offentlig sektor, universitet, sykehus. Det er jo lange tradisjoner for at professorer i medisin også jobber ved universitetssykehusene våre. Men hva med privat kapital? Det kan være store legemiddelfirmaer og så videre. Hvordan skal dere løse dette med
få til dette private og offentlige samarbeidet, sånn at det blir fart på dette, Norge blir gode, men man heller ikke selger ut alle godbitene fra offentligheten til private investorer? På Universitetet i Oslo så har vi jobbet de siste årene helt konkret med en kulturendring på dette området, at vi faktisk universitetet må åpne seg mot omverdenen og spille på lag med også næringsliv. For livsvitenskapsbygget så har vi konkret etablert en enhet for innovasjon, samfunns- og næringslivskontakt, og som vil bli et bindeledd mellom akademia og næringsliv. Når det sagt, så ser vi det at vi har mange komparative fortrinn, som Bjørn sier her, men det vi nok mangler så langt, det kanskje et næringsliv i nærområdet rundt universitetet, og vi ser at skal vi kunne ta ideene våre videre og bidra til bygging av et nytt næringsliv, så må vi gjøre noen grep, og derfor har jo vi da tatt initiativ til å lage denne konstruksjonen som heter Oslo Science City, som da Norges første innovasjonsdistrikt, som mellom Gaustad og Majorstuen. Og her har vi jo sett i en studie hvilke muligheter vi har for å utvikle næring. Det gjelder ikke bare livsvitenskap, men her gjelder det også digitalisering og mange andre felter som veldig interessante. Og vi har også gjort en studie, det en innholdsstudie, og så har vi gjort en mulighetsstudie for å se faktisk hvor mye det man kan etablere av næringsliv, hvor mye arealer tilgjengelig potensielt, og hva kan bygges her. Og det ganske mange 100 000 kvadratmeter, så dette et veldig spennende prosjekt som vi mener vi helt nødvendig for at vi skal kunne lage et økosystem for innovasjon, også innen livsvitenskap. Og vi ser jo nå at internasjonale firmaer innen legemiddelbransjen ser på dette som veldig spennende, og har veldig følere ute for å kunne være med på dette. Gunnveig? Ja, et annet konkret eksempel som universitetet i gang med, noe som heter Spark Norway, som rett og slett at universitetet tar og velger ut forskningsprosjekter med et visst kommersialiseringspotensial. Og så læres vi som forskere direkte opp til å tenke dette prosjektet inn i kommersiell utvikling. Hva skal til? Hvilke mulige retninger eksisterer det for faktisk å bruke dette til det beste for samfunnet? Så jeg har hatt et prosjekt der i 2,5 år nå faktisk, og det har vært utrolig lærerikt og morsomt. Og jeg tror også at den typen satsninger vil kunne bli enda enklere og enda mer robuste med dette nye livsvitenskapsbygget. Det tror jeg også tanken. Ja, merker du at du og dine kolleger snakker mer om også kommersialisering og hva dette skal føre til, ikke bare dette som grunnforskning? Ja, fordi vi opplever også at når universitetet setter fokus på at dette viktig, dette også en del av samfunnsoppdraget vi har som forskere, så blir det også viktigere å gjøre det. Det betyr mer. Tidligere så har det vært sånn at ofte det eneste som teller hvor mange publikasjoner har du, men nå begynner det også å bli mer sånn at det faktisk teller positivt at du har drevet med kommersialisering av det som kan utnyttes. Per Morten? Ja, veldig fint du tar opp det, Gunnar, fordi dette jo den store satsningen også til UiO livsvitenskap. Det jo nettopp å bygge kompetanse innen innovasjon og en kultur knyttet til det. Så Spark-programmet som vi har, som et mentorprogram som egentlig kommer fra Stanford, det har vært utrolig vellykket. Jeg har lyst til å bare si at vi har faktisk i ferd med å utvikle dette som et nytt program innenfor samfunnsinnovasjon, et mentorprogram innen samfunnsinnovasjon. Det blir ikke et Spark-program, men det ligner veldig, som vi akkurat i ferd med å starte opp som en pilot i denne høsten. Bjørn, du var jo fra tidlig på 90-tallet til 2001 instituttsjef for Stiftelse for helsetjenesteforskning, HELTEF. Hvordan har dette feltet vi snakker om, tematikken vi snakker om her i dag, endret seg fra da du ledet dette arbeidet til der vi står i dag, og de utfordringene vi ser nå? Ja, nå jo life sciences noe mye mer og dypt enn det jeg holdt på med, men det som litt sånn fellesnevneren, det jo at det et forsøk på å få folk med ulike fagtradisjoner til å se inn på felles tema.
Og der vil jeg jo si at vi har utviklet oss i betydelig grad i Norge. Men jeg tror at det er mye, mye mer å hente. Og da også, som dere er inne på, med åpning for offentlig-privat samarbeid. Vi har vært litt forsiktige i Norge, kanskje av god grunn. Men det er jo viktig, som du var inne på, altså at vi ikke leverer ut all gullbeholdningen i den offentlige tjenesten eller i sektoren, og med det mener jeg jo den genetiske informasjonen og naturligvis registrene som vi må ha et sterkt eierskap til, og vi må ha trygge rammer for hvordan dette deles da med private interesser, men det å få en sterk helseindustri som kan bidra også i Norge, tror jeg er veldig viktig. Så, men det var altså litt vanskeligere, tror jeg, for 20 år siden å jobbe sånn på tvers av fag, også innenfor medisinen, men det her synes jeg det er en veldig fin oppmykning. Vi ser under pandemien at alt henger sammen med alt, som Gro vel en gang sa, eller hvem det var, og at helse på en måte er grunnlaget for liv da. Nå står vi midt i pandemien, og vi venter på en vaksine, og vi venter i hvert fall på at vi kan få vaksinert risikogrupper og helsepersonell som står først i køen. Når vi er på andre siden av pandemien, hvor er spådommen deres at vi står da? Hva har vi lært? Og hvordan tar vi dette arbeidet med livsvitenskap videre? Fordi etter denne krisen så kommer det en annen krise på et eller annet tidspunkt. Jeg vil jo tro at det er to vesentlige lærdommer som jeg ser sånn umiddelbart i hvert fall. Det ene er, vi får antagelig mer kunnskap om hvordan vi skal kunne stanse nye virus i en utvikling, og kanskje også hindre at det blir smitte fra dyr til mennesker. Altså at det kommer tydeligere både reguleringer og kanskje også vitenskapelig støttede metoder for å hindre at det skjer, sånn at man kan ta en pandemi i et tidligere stadium. Der har jeg tro på at livsvitenskapene kan bidra. Men så er det naturligvis hele det enorme læringsløpet vi nå har med å utvikle vaksiner og behandlingsmetoder, hvor jeg også er optimistisk og tror at vi vil komme med vesentlig ny kunnskap som kan gjøre oss mye bedre rustet i en senere runde. Men vi ser jo, vi har en president i USA, vi ser Russland, og det er en populistisk bølge i store, mektige nasjoner i verden som sier nei til evidensbasert medisin og sier nei til etablert kunnskap. Er det grunn til å ha den optimismen? Jeg tror på sikt at det er grunn til det. Nå fikk vi jo en ny visepresidentkandidat i USA i går, var det vel, Kamala Harris. Og det er mulig at det kommer en ny vind. Vi får håpe på det hva syns du egentlig om Donald Trump, Bjørn Gullvåg? Kan du Nei, altså, fortelle? Ut fra et helsefaglig synspunkt så mener jeg jo at han er et skrekkeksempel. Så er det naturligvis sånn at vi på ulike måter må forholde oss til USA i ulike samarbeider, og det finnes jo veldig mange dyktige mennesker som både han har rundt seg, og som USA har, som vi møter i ulike sammenhenger. Men det er en bekymring, og jeg vil si at svaret fra oss, det er at vi trenger et sterkt og en samlet tenkning i Europa, litt uavhengig av om vi tenker en politisk samling, så trenger vi en kunnskapssamling som gjør at Europa står sterkere og kan stå i større grad på egne bein, og ikke være avhengig av hverken Russland, Kina eller USA i så stor grad som vi har vært. Kunne du tenkt deg å vært helserådgiver for Donald Trump? Nei, det tror jeg ville takket nei til. Så jeg synes jo de er skrekkelig modige, de som går inn i de stillingene, eller rett og slett litt korttenkte, fordi det virker jo ikke som om man hører på sine rådgivere. Men det trengs noen som gjør den helsefaglige rådgiverjobben til tross for hvordan han vurderer. Og jeg tror jo, altså sånn grunnleggende på en del av institusjonene i USA, sånn at alt er ikke forspilt enda, og det er fullt mulig at vi har et USA i sånn helsefaglig sammenheng, altså inklusiv i Verdens helseorganisasjonssammenheng, på banen igjen etter det neste valget. Det er i hvert fall det jeg håper på.
Hvor på litt sånn kort sikt, men litt lengre sikt også, hvor går arbeidet med livsvitenskap ved Universitetet i Oslo nå? Nei, jeg har allerede sagt at vi jobber jo med innplassering av infrastruktur. Vi må få tilgang til det og få plassert det inn på en god måte og gode forskningsgrupper som rundt det. Så det er det konkrete nå. Vi jobber deretter med å innplassere tematiske forskningsområder. Og det her vil jo da persontilpasset medisin være et av temaene, nevrovitenskap vil være et annet, antimikrobiell resistens er jo søsteren her til covid-19-pandemien. Og så vi har flere slike tematiske områder som vi nå jobber med, og hvor vi da vil etter en prosess med fakultetene og sykehusene også plassere inn fremragende forskningsgrupper og bygge disse. Og jeg har lyst til å si det at akkurat det som jeg kanskje tror kan komme ut av pandemien, det er jo har man stilt de riktige spørsmålene? Det er jo det som og det har man jo ikke gjort. Altså man har jo visst at det er en fare for en viruspandemi. Vi hadde jo i 2003, eller for en del år siden, det var forgjenger. Og den gikk raskt ned, men man har ikke, det vitenskapelige miljøet, forskerverdenen har ikke fulgt dette opp. Og så de to virkelig store spørsmålene som vi må løse når det gjelder infeksjonsproblematikk, er jo nettopp dette med nye virus, og så er det motstandsdyktighet mot våre antibiotika, og hvordan vi skal håndtere det, som er en stor trussel også. Men det gode som eventuelt da kan komme ut av pandemien må jo være at det vil være penger til forskning, det vil være oppmerksomhet om disse temaene, slik at det vil kunne bli bevilgninger til deg og dine kollegaer. Ja, fordi det jeg tenker vi faktisk har fått synliggjort at vi trenger, er en både mer detaljert kunnskap om enkelte ting. Altså for eksempel, hvis vi kunne forstått mer hvordan immunsystemet responderte på ulike former for virus, hvis vi klarte å gå enda mer basalt i dybden der, og kunne mer predikere når et hvilket som helst nytt virus kom, hvordan immunsystemet i ulike individer faktisk ville reagere på det viruset. Der må vi på den ene siden, helt klart, og jeg tenker at fremveksten av en solid bioinformatikk i kombinasjon med de mer tradisjonelle fagmiljøene vil gi oss de verktøyene vi trenger for å løse den typen spørsmål nå, samtidig som vi må på makronivå. For vi ser jo nå at faktisk det har konsekvenser for økonomi og for hele samfunnslivet, så hvordan de valgene vi tar på hvordan vaksine designes og alt det der, har samfunnsmessige implikasjoner. Så jeg tror svaret blir at vi må gå begge nivåer enda tettere i fremtiden. Bjørn Guldvog, du skal få siste ordet. Vi skjønner deg dit at vi kan være optimistiske på vegne av vitenskapen og kunnskapen og livsvitenskapen når vi kommer på andre siden av pandemien. Ja, i den forstand at jeg tror det vil ha en enda større betydning og enda større potensial og kanskje enda større interesse fra de bevilgende myndighetene å få svar på en del av disse spørsmålene, så tror jeg svaret er ubetinget ja. Og så vil jeg si at vi står midt i en veldig krevende pandemi, så akkurat nå er det grunn til å være realistisk, og vi må naturligvis ha med oss et snev av optimisme inn i den realismen. Når har vi covid-19-vaksinen på plass, og når er alle nordmenn vaksinert? De beste anslagene som jeg har hørt, for når vi har den på plass, de første kan vaksineres kanskje, og det er ikke sikkert det blir i Norge, men i verden over nyttår. Og så har vi kanskje et håp om at i løpet av 2021 så kan vi vaksinere risikogruppene i Norge og helsepersonellet. Så tror jeg kanskje det vil ta godt ut i 2022 før vi får vaksinert befolkningen. Men fremdeles er det mye usikkerhet rundt disse tallene. Ok, det får være siste ord fra denne episode nummer 9 av Universitetsplassen Live. Tusen takk til Bjørn, Gunnveig og Per Morten og alle som hørte på podcasten.